Møllergata 19 kunne ikke romme alle svikerne. Tyskerjenter ble internert på Hovedøya. Det er meningen å anbringe godt og vel 2000 tyskerjenter av alle kategorier i denne leiren. Foreløpig er det bare kommet et par hundrede jenter, som i første omgang er satt til å rydde opp og gjøre rent efter herrefolket, som også her har griset til noe ganske utrolig. Det er helsedirektoratet i samarbeid med Oslo helseråd og politiet som har satt seg i spissen for dette utmerkede tiltaket. Tiltaket må først og fremst ses som et ledd i kampen mot kjønnssykdommene, i det man regner at ca. 75% av jentene her ute er smittefarlige. Så sterk var smittefaren at 3500 kvinner ble fratatt statsborgerskap og deportert. De gode norske kvinner kunne finne kjærligheten hvor de ville. Konebåten har vært i Oslo for å hente over til Amerika hustruer og barn til amerikanske soldater som gifte seg her i fjor. I alt var det 110 norske amerikafruer. Fremtiden vinker! Siste kapittel i Kjenslens historie. Vidkun Quisling føres inn i retten for å motta sin dom. Han hadde spilt det høye spill og tapte. Ved en rettegang som avkrevet hele verdens beundring og respekt, ble hans skyld klarlagt. Rettferdigheten måtte skje fyldest. Tiltalte. Vidkun Abraham Lauritz Quisling dømmes til døden for forbrytelser mot den militære straffelovs... Rettsoppgjøret, djevelutdrivelsen, var over. Nå var det tid for at de gode kreftene i enighet og samhold bygget det nye Norge. Økt produksjon vil løse alle våre økonomiske og materielle problemer. Vi bygger ut landet i denne tida i et tempo som aldri før. Vi skaper varige verdier som vil komme oss alle til gode i framtida. Mytologien om oss selv skulle bygges. Helt frem til 60-tallet var krigen det dominerende tema i norske filmer. Vi skulle gjenoppleve hvordan de beste nordmenn var. Toralf Sandø er regissør for filmen Englandsfarere. Innspillingen er i full gang i atelier på Jar. Så prøver vi. Gestapisten kommer inn i cellen og brøler. Bergen! Du svein, du! Dumme svein! Altså, solche bücher haben wir nicht mehr nötig. Verstand? Nei. Slike bøker trenger mennesker alltid. Journalisten Ralph Ewins skrev en bok vi ikke trengte, der han hevdet at Quisling gjorde så godt han kunne. Mr. Ewins, in Norway you are called a liar, a falsifier of history and a charlatan because of your book on writing Quisling. Do you think Quisling was a Quisling or should we treat him as a hero in Norway? No, no more than you should make a hero out of the members of the Yellow Front or the members of the government. You are not and a Quisling yourself, are you? It's so absurd, of course not. I have no axe to grind in this book at all. Have the Norwegians been living on a lie for 20 years? Yes. Men Ralph Ewens version av historien ble det ikke laget filmer av. Her haben wir einen guten Fang getan. Skjønner dere det? Fordømte bolsjeviker? At dere er ikke vært så mye som en dritt. Alle sammen skal dø! En håndfull forrædere svek de gode nordmenn, var budskapet. Hvor mange motstandsfolk var det egentlig? Var det like mange som de 7000 som slåss på Østfronten? Antikommunismen sto sterkt, både hos frontkjemperne og den delen av hjemmefronten som skulle prege politikken etter krigen. Kompani Linge har vært samlet på Terningmoen, og Hans Majestet Kongen kom for å inspisere krigsskolen, garden og Kompani Linge. Hans Majestet ble mottatt med parade og gikk så rundt for personlig å hilse på Lingekarne. Mange hjertelige håndtrykk ble vekslet.
I mai 1945 var russiske krigsfanger med å feire frigjøringen av Norge. Men de ble snart satt på båten tilbake til Stalin. Russland var ikke lenger en alliert, noe kommunistiske motstandsfolk senere fikk erfare. Lange køer utenfor Oslo tinghus venter på å høre dommen i spionsaken mot Asbjørn Sunde og Erling Nordby. Høye embetsmenn innen politi og rettsvesen er oppmerksomme tilhørere, og forsvarerne kan nå intet mer gjøre. Retten har gransket bevisene og alt som kan anføres både i skjerpende og formidlende retning for de tiltalte. I dag bor en tredjedel av Norges befolkning, langt mer enn 1 million mennesker, i nye boliger. Trass i krigen og utarmingen, trass i løyvene og alt det andre som irriterte så mange i gjenreisingsperioden. Og industrien, de må ta prioritet framfor silkestrømper, ananas og smarte personbiler. Men silkestrømper ble det. Og nå skulle livet leves som i Amerika, og rike onkel og alliansepartner i den nye verden. Berlin 1946. Soldater i den norske Tysklandsbrigaden marsjerer på tysk jord. Vi er okkupasjonsmakt i det landet som okkuperte oss. Vi vant krigen. Nå skal vi leve i fred med tyskerne. Fred er mer komplisert enn krig. Fredens strev og fredens samarbeide er vanskeligere enn krigens strid og krigens kamp. Ambassadør Kot? Ja, det er Kyllingmark dette. God dag. Det er en stor begivenhet her. Det er den første avnevnt fjernvalgssamtale med Vest-Tyskland. Jaha, og det gikk fint, håper jeg. Ja, da, det er litt startvanskelighet, det er det jo alltid, men ja. Nå går det bra. Det tok tid før nordmenn og tyskere kunne snakke sammen. I alle fall mente hundrevis av nordmenn at den tyske NATO-generalen Hans Speidel burde få en såkalt varm mottakelse med en gang han satte foten på norsk jord. Et militærfly kommer inn, og ingen vet at flyet med general Speidel i mellomtida er omdirigert til en annen flyplass. Passasjeren denne gang, den britiske general Sir Cecil Sugden, må ta støyten for sin tyske kollega, jord- og steinkasting inkludert. Disgraceful var hans kommentar. Willy Brandt var også tysk, men hans antinazistiske holdning og nære tilknytning til Norge fortalte oss at dette var en tysker vi kunne stole på. Hans ekteskap med norske Rutt falt også i smak. Willy Brandt, som var norsk statsborger i en rekke år, gir denne uttalelse til Filmavisen. Jeg håper jeg får anledning til å trekke litt frisk luft i par dagen jeg kan være her og samle nye inntrykk som kan være til fordel for et godt samarbeid mellom Oslo og Berlin og mellom våre folk. Horst Tappert er en annen tysker som vet å sette pris på oss. Ja, ja. Det er veldig god kunde. Jeg er som erst mal hierher gekommen, vor 5 Jahren oder 4 Jahren oder 5 Jahren, und habe gewusst, das ist die schönste Gegend der Erde. Und ich habe plötzlich das Gefühl gehabt, hier bin ich zu Hause. Når vi greide å skape fred og forsoning med Tyskland, hva kan vi ikke så utrette i resten av verden? Det er aften før De forente nasjoners generalsekretær Trygve Lie forlater Norge for å tiltre stillingen som verdens statsminister. For Norge, et av de minste land i verden, er freden og samholdet mellom nasjonene viktigere enn alt annet. Og Norge gikk blant annet villig med på å delta i FNs vaktstyrker i Midtøsten.